Brynepoddene. Du hører på Brynepoddene, lyden av sport og litt djupere. Og Asger, i dag skal vi rett og slett få besøk av en ung jærbu som har blitt kjent for noe annet enn, hva skal vi si, lagsidrett. Ja, det er jo litt lagidrett det han driver på med, men det er jo først og fremst deg selv og sete og pedalene det går i dette her. Og vi skal i dag snakke med noe som er annonsert i tid nå, med Tord Gudmestad og en ung lovende syklist som nå går på sin første proffsesong, og dette blir spennende. Det blir det. Vi skal forhåpentligvis få vite en del om hvordan sykkel er, og sånn som du sier, så er det vel... Ja, vi må jo bare rett og slett spørre om det, om det er en lagidrett, eller om det er kun å komme fortest ifra ATP, og det tror jeg ikke det er jeg heller, men hvor mye kjenner du til sykkelsporten, Asger, sånn egentlig? Ja, sånn egentlig så kjenner jeg litt sånn periodevis. Jeg er ikke av de som sitter og ser alle sykkelritt og følger med Tour de France hvert år og sånn. Jeg har sitt litt grann rett opp igjen, så jeg lest litt rundt forbi, lest et bok om Tour de France for lenge siden og noe sånt, men det er jo spesielt. Vi så jo Lance Armstrong-dokumentaren her som var for ikke så lenge siden, som var ganske interessant, så du lærer jo litt, men det har jo skjedd vanvittig mye sykkelsporten opp igjen, men det er jo kanskje mye større utlandet enn det i Norge, hvor man har fått en smak på det de siste årene, blant annet med en som Tord kjenner godt, Alexander Kristoff. Absolutt, og Tord skal jo sykle på, kall det på nivå 2, og der er det jo en verdens kanskje beste syklist som sykler nå. Jeg vet ikke om du skal prøve å uttale det navnet der, Mathieu van der Poel, er det riktig? Det høres så riktig ut som det kan forbi, men skal vi la han unge få si litt selv nå etter hvert? Tord Gudmestad, han, det klarer vi i hvert fall å uttale. Her kommer han. Brynepoddene. Tord Gudmestad on tour presenteres i samarbeid med ECS. Teknologi for fremtidens automatisering. Ja, den jinglen der, den betyr at vi skal snakke om sykkel og Tord Gudmestad og Asgeire. Det er klart det er ikke så ofte meg og deg har snakket om sykling. Nei, det må være sist vi punkterte det, og det begynner vel å bli noen år siden. Det gjør det, og vi kan jo fortelle det at mine besteforeldre har arbeidet på Øglen sykkelfabrikk i Sande, så det er jo en viss kultur for sykkel i distriktet, og vi skal ikke snakke for mye om historie, for nå har vi fått besøk av Tord Gudmestad i studioet på TU her, og hjertelig velkommen, Tord. Ja, og tusen takk. Det er spennende å være med på dette her. Spennende, men podcast, og Tord, du må jo bare fortelle litt sånn kjapt dine slektsaner og hvor du er, for du er fra Jæren, hører jeg. Ja, jeg kommer ifra Gudmest, og far min heter Tormod, og ja, jeg er fra Gudmest han også, mor er fra Vigrest, så ja. Det er gode gjerskaner dette her, Asger. Ja, helt klart. Og for deg som er litt lokalkjente, så kommer Tord fra en gar som ligger rett på sørsiden av H11, og der en kan svinge av til Nærbø. Så det er jo en flott plass i hvert fall. Men allikevel, Tord Nærbø er jo ikke akkurat kjent. De har jo hatt en sykkelklubb en del år, men kan du si litt om hvor interessen for sykling ble skapt hos deg? Ja, det startet jo i grunnen på Nærbø. Det var et lite miljø der før, og jeg hadde noen kompiser som holdt på å sykle litt, og fikk teste det gjennom deg, og så syntes jeg det var gildt og trø, og da var det litt mer opp til meg selv hvordan det gikk. Det var ikke sånn som i lagsporten, hvor det er avhengig av at alle de rundt deg også gjør det godt for å vinne, så da var det lett å bare skole på meg selv hvis det ikke gikk veien. Ja, vi har jo sett at du som veldig ung sprang rundt som alle andre unger i disse blå kvide fangedraktene på fotballbanen og på håndballbanen på Nærbø, som de fleste på Nærbø gjør. Kan du si litt om hvor tid du fant ut at du heller ville drive med en individuell idrett? Ja, det var vel egentlig, når jeg begynte å sykle, så likte jeg det godt meg i gang, og kom mer og mer inn i det, og likte det bedre og bedre, og fikk det bedre og bedre til, og da gikk det ganske naturlig sånn sett. Vært det jo litt tregere av å sykle, da, sånn på håndballbanen og sånn, så da gikk jo det
dårligere og dårligere, så det har vært det jo enda mer enklere å ta det valget på grunn av det da. Men du hører jo absolutt til den, holdt på å si, generasjonen av unge talenter som vokste opp med sykkel på fjernsyn, med Tour de France og sånn, som kom på TV2 etter hvert. I hvilken grad liksom, var det med å peke deg inn mot sykling, eller hadde du ikke noe å si? Nei, altså, jeg likte jo, jeg alltid likte å følge med på all slags idrett, så det har jo sikkert litt å si, men jeg føler ikke det var det viktigste. Det er mer hvor jeg har kost meg og hatt det gilt selv da. Litt tilbake til Nærbø-tid, og hvem var det som på en måte motiverte deg til å fortsette, og hvor tid var det du følte at dette kan jeg dra litt lenger enn å bare spille fjerdedivisjonsfotball på Nærbø? Nei, altså, jeg har jo alltid vært en med gode ambisjoner, og ja, jeg har vel sett fra mest når jeg begynte å sykle at jeg fikk det greit til, og så jeg har jo alltid hatt et hoved som jeg har lyst til å gjøre det godt og vinne, så ja, jeg har sjelden hatt noen problemer med motivasjon og sånn i grunn. Men når du var ung der, hvordan er det fungerer? For det er klart, det er sånn som jeg Aska sier, så når det gjelder sykling, så er ikke det så mye oppi i mediebildet. Sånn. Er det sånn du melder deg på ritt, eller må du kvalifisere seg? Nå tenker jeg når du var junior og yngre enn det. Fortell litt om det. Ja, i starten så er det jo klart det er en sport som koster mye penger og sånn, og ja, du må jo få med deg litt støtte hjemme og sånn for å komme deg skikkelig inn i det, så det tok jo litt tid før jeg på en måte fikk reist rundt på alle ritt jeg hadde lyst til og sånn da, men når far og de så at det var noe jeg ville og prøvde å få til, så ble de med på det, og ja, til slutt så begynte jeg i Stavanger da, når jeg var sikkert 15-16, og ja, derifra så har det egentlig vært ganske enkelt. Jeg har fått vært med på alt av ritt og sånn, og ja, du kan i grunn velge hva du reiser på, så det har vært fint det. Men du sier litt inn i Stavanger, altså, hva tenker du, var det da du begynte i Coop, eller var det andre klubber du syklet for den gang? Nei, jeg har hatt en del år i Stavanger sykkelklubb også, så det er jo bare en klubb, men det er en klubb med gode verdier og mange gode foreldre som har vært med og hjelpt opp i øynene og sånn for å få det til å gå rundt og være med på ritt og på treningsleire og sånn, og gode trenere, så det har vært godt det altså. Men litt om det miljøet i Stavanger, kan du si litt om hvordan dere holdt på å si la opp opplegget, hvor mange ganger i uka dere trente når du var sånn yngre? Ja, altså, vi trente i grunn godt hele veien, synes jeg det. Ja, når jeg ser tilbake på treningsdagbøkene og sånn, så ser jeg at jeg trente ganske så godt før også. Ja, vi hadde gjerne en fridag i vego, og så trente vi med godt utenom og reiste på leire og sånn, og så var det gjerne litt mer kosetrening og sånn da, når jeg var litt yngre. Men når du sier godt her, Tord, snakker vi om i antall minutter og timer til dagen? Nei, det er litt vanskelig å sette akkurat hva det har vært etter dagen da, men i året så har det vært ganske mange timer og sånn alle år, sikkert ifra opp over 800 allerede når jeg var sikkert nede i 15 år. Du nevnte også at det er en dyre idrett å være sykkel, da er jo jeg så enkel med et dumt spørsmål, er det ikke bare å kjøpe en sykkel og så trø av gårde, eller hvordan er det når du melder deg på ritt og sånn, må du dekke det selv, altså før du når et visst nivå selvfølgelig? Ja, altså før du kommer opp på et visst nivå og på en måte vært litt satset på, så er det ganske dyre startkontingent til Norges Cup og de løper som sykler i utlandet, og ja, du må dekke reisene, og syklene koster penger, og alt utstyret så du må skifte på sykkelen og sånn, også koster penger hele veien, så det er liksom ting her og der, så hele veien koster ganske mye da, i hvert fall over litt lengre tid. Ja, kan vi få litt sånn, få noen tal der, hvor mye koster det å melde seg på for eksempel, og hvor mye koster en skikkelig sykkel? En skikkelig sykkel kan sprike ganske mye. Jeg hadde aldri det dyreste, for det er ikke så mye å hente på om du har det annet beste eller det beste, men de syklene som jeg hadde fikk jeg jo god rabatt på sånn, i hvert fall de siste årene, så jeg ga gjerne en ja, 35 da, med gode hjul og alt. Og så skal du gjerne ha to sånne sykler, for du skal inn i reserve, og så
skal du ha en temposykkel, og så skal du ha en sykkel til å bruke på vinteren, så det har vært fort ganske dyrt, altså. Det blir det, og når det er sånn startskontingent, det var litt interessant å høre hvordan det i grunnen fungerer. Ja, det er jo sånn du melder deg på før du reiser britt, og da, ja, jeg vet ikke, arrangøren skal ha penger til å dekke for å ha vakte og politi og ambulanse og hele den pakken her, dommer og sånn da, så i hele den pakken der koster jo litt, og de også skal jo sitte igjen med noe for å arrangere, så da ble det litt sånn. Men når du kom deg ut og begynte å konkurrere rundt i Norge til å begynne med, kan du si litt om miljøet? Altså, hvor mange var dere som konkurrerte, og så var liksom og knivte om de jeveste trofeer og var i toppen? Sånn. Hvor mange snakker man rundt forbi landet som driver på med dette? Nei, altså, den klassen som jeg har vært i, den aldersklassen, så 01, 02 og 00, så er vi i grunnen alltid vært ganske små kull. Vi har vært gjerne 50-60 stykk til start, men det jeg sitter at toppnivået har i grunnen alltid vært ganske godt, og så har du på en måte litt mindre middelnivå og ganske få som sykler, så det henger litt etter, så ja, det er på en måte gode topp, men liten bredde, så det var litt sånn. Men er det sånn at dere blir ganske godt kjente med hverandre, sier det er såpass lite miljø, altså dere som har liksom drevet det litt lenger og etter hvert når de holdt på seg nest best begynte å falle av og sånn, altså er det sånn at dere skuler over mot motstanderne, så han der fra Brummedal er farlig og han der fra Fredrikstad en fine kar og så videre? Ja, altså vi var gode kompiser, så vi er i godt forhold med de fleste, og du kjenner alle godt, og ja, snakke litt med alle på løp mest, og ja, når vi var på juniorlandslag og sånn, da, så reiser vi jo rundt på løp og ble godt kjente. Så, sånn sett en fin sport sånn, når du kan reise litt på besøk til de andre du sykler med på sommeren og så videre, og holde kontakten litt sånn. Men er sånn uttaksmessig, du snakker om juniorlandslaget her, altså i fotballen så har du jo samlinger, sånn, men er det kun rittbasert i sykkelsport? Nei, vi kjører noen tester på vinterstid som regel før de juniorlandslag uttak, og så ja, jeg synes gjerne det legges litt for stor vekt på hvordan du tester og sånn da. Jeg synes gjerne de burde sitte litt mer på hvordan du sykler løper, for jeg mener du kan hente ganske mye på det. Du trenger ikke plent å være den beste fysisk for å vinne løper. Jeg ser i hvert fall på meg selv, men ja, jeg klarte jo å teste greit og på en måte kjøre meg inn da, så når alt kommer til alt, så er det jo hva du presterer på ritt, og så har noe å bety, og hvis du bare presterer godt på de løpene hjemme i Norge, så ble du jo togene ut til slutt. Men altså, sykkelsporten på Jæren spesielt, altså, det er jo tradisjoner, men hovedsakelig innenfor turritt-sjangeren. Har du følt at du har vært litt sånn ensomme når du har drevet på med dette, eller var det derfor du reiste til Stavanger såpass tidlig? Ja, miljøet på Nærbø var aldri noe spesielt stort. Jeg hadde med meg noen som var med litt når jeg var yngre, men etter hvert så ebba det litt av, så da måtte jeg i grunnen innover for å finne noen å trene med der. Men det er i grunnen vært greit da, så jeg kunne sykle inn og truffe deg på de lengre turene og sånn, og så kan jeg kjøre litt intervaller alene da. Du har jo en søster, Angunn Gudmestad, som spiller i Sola håndball, og jeg kan jo sjåføre meg at det var litt konkurranse mellom dere når dere var unge. Ja, det var jo sikkert det litt her og der, men ikke sånn grevlikt. Det ble så grevlikt med temperament på meg da, men gjerne sånn springa først for å sitte fremme i bilen og sånn var klassikere, men det, utenom det så var det ikke så mye. Men kan du, eller dere, dra nytte av hverandre? Altså, elitesatsing håndball, elitesatsing sykling, utveksler dere noen form for erfaring? Ja, lite grann, men ikke så grevla mye. Jeg følger litt med på hvordan det går, og så følger sikkert hun litt med på meg også, og så snakker vi jo litt i lag hjemme, men ja, utenom det, så lar jeg hun holde på med sitt, og så prøver jeg å holde på med mitt, altså. Men sånn litt i foreldresiden og sånn, denne idrettsinteressen, var det noe dere vokste opp med heimen, eller noe dere ungene har funnet på selv dette? Nei, altså, jeg føler alltid vi har fått velge selv, men mor har alltid vært klar på at hvis du skal være med på en ting, så må du gå på treningene i hvert fall. Hvis ikke, så er det bare å glemme det.
Men utenom det så har det aldri vært noe sånn press om at du må holde på med noe eller sånn. Det er det ikke. Kan du si litt om den treningshverdagen du etter hvert har drevet på med nå når du har vært i Coop? I hvilken grad har du liksom syklet i lag med disse andre rogalendingene fra regionen, altså Kristoff og Bystrøm og Holgård? I hvert fall med Kristoff og Bystrøm så trener vi ganske mye ihop, for det, ja, Kristoff er jo inne som eier i Coop og sånn også, og Stein Ørn, som er treneren til Kristoff, har jo tett samarbeid med Coop og har mye å si i laget der da, så vi har trent mye med deg, og Holgården også, hender det jo at møter på trening i byen av og til, men vi har jo hatt et godt miljø innad i Coop da, med mange gode lokale rytter, så vi syklet mye ihop og dro nytte av hverandre den veien. Vi har jo nydelig fått et flott velodrom ut i Solasokna, men før det, altså, har det vært en fordel for syklister i vår region at det der er, holdt på å si, relativt tidlig bart, og du kan være ute og sykle relativt fri for snø nok så tidlig på år? Sånn. Har det noe å si, eller er det lagt opp på den måten når dere er voksne, at dere ferier til Spania, og hvor det måtte være å trene uansett? Nei, altså vi reiser nok en del til utlandet uansett for å trene, bare fordi at det koster litt mindre med totalbelastning og sånn generelt, bare slipper å kle på deg så mye og fryse og alt det der, men det er klart det er en fordel at vi kan sykle ute her hele året rundt, det kan de jo ikke andre plass i Norge, så det er en stor fordel, og du ser jo sånn så Kristoff bor hjemme i Norge, mens de siden av litt mer fra Oslo og sånn, eller spesielt danskene, da har de en tendens til å flytte til Spania for å få bedre treningsforhold. Men er det sånn der så vintertrening der på Tenerife og sånn, er det går, eller hva dere har trent her hovedsakelig når dere bor utenlands? Vi er mye rundt Alicante, litt nord fra Alicante, langs med kysten der er det fine sykkelvei og sånn, og ikke kogvarmt, men det i hvert fall ganske habilt vær, og ja, ganske jevnt vær, så det er sjeldent, det er noe mye regn, og i hvert fall ikke mange dager etter hverandre, og så er vi jo litt på Gran Canaria også av og til. Hvordan er det dere trener? Altså hvis du tenker på fotball og håndball, og sånn, så er det jo taktikktrening da, styrketrening da. Hvordan er en treningsvega når du er på Tenerife? Nei, det er veldig variert. Der setter vi ofte opp det vi kaller for tre dagers bolka. Da har du tre dager du sykler, og så har du en hviledag, og så har du tre dager du sykler igjen. Og da er det gjerne intervall med langtur første dagen, og så er det gjerne en rolig tur andre dagen, og så er det gjerne noen lettere intervaller enn tredje dagen. Og så alle tre dagene er ofte lange turer, da. Og så har du gjerne den hviledagen, og så på'n igjen på nye bolk etterpå. Da. Når du sier lange turer, hva snakker vi om da? Nei, da går det mye i mellom 4 og 6 timer. Jeg hender med H20 også, men det er ikke så ofte. Det varierer litt hva lag du er på sånn, og hvordan filosofien er. Det er vel akkurat sånn som du pleier å gjøre, Asger, etter dagen? Ja, i hvert fall når det gjelder å skrive, men jeg trener ikke så hardt som Tord gjør, nei. Men Tord, litt for oss som liksom holdt på å si, vi har jo drømme med idrett i ungdommen vi også, og hvis du er ute og springer langtur, altså suller jo mye under hovedet mens du er ute og den slags. Hvordan er det for en syklist når dere er ute på disse langturene? Hva holdt på å si, tenker du på? Ser du på landskapet? Tenker du på hønene hjemme? Eller hva det går i? Nei, altså når du sykler med andre da, så går jo som regel snakke, og da har vært det ja, mye løye snakk, og snakk om litt av hvert, men hvis du sykler alene så går jo tankene litt her og der, og du har vært igjen litt trøttere, så det er litt gildere å sykle med andre på de lange turene. Men det skjer det ofte også at dere sykler på, holdt jeg på å si, andre lag som kommer i motsatt retning når dere er ute på disse treningsleirene? Ja, vi treffer ofte andre når vi er ute og sykler, det gjør vi, så da gjør vi det i et vink og så sykler vi videre, men vi pleier ikke å stoppe og snakke med dem, det gjør vi ikke. Så det er litt sånn som de der MC-folk som bare har den der helsen og så durer på videre liksom, når dere holder på å trene der. Stemmer det, ja. men jeg har lyst til å pense litt over på altså du er jo en litt sånn eksplosiv spurtertype og ikke så veldig ulik Kristoff, har jeg hørt. Kan du beskrive deg selv som rutter litt?
Ja, jeg jobber jo med kapasitet og sånn, og jevnt og trutt, så det begynner jo å komme seg opp et ganske habilt nivå, altså. Men spurten, den er ganske kvasse, så ja, i de fleste løyper så er jeg ganske flade, så har jeg noe å gjøre, og så i tillegg så jobber jeg jo med å være litt bedre oppover, da, sånn at jeg kan være med inn på litt hardere løper. Så på en måte er det litt sånn at hvis du sitter med inn, så vinner du. Så det er alltid fordel å ha den spurten i bånd uansett, så er du alltid farlig så lenge du henger med inn, da. Erling Braut Haaland, som ikke er så mye eldre enn deg, har jo innført ordet dryla i det norske sportsleksikonet, men du må vel innføre ordet ramskreg, for du er jo kjent for det. Ramskreg, ja. Ja, det var nye, men jeg ble jo som regel fornøyd hvis jeg vinner, da, så da må jeg jo vise litt idrettsglede. Det har jeg alltid lært fra jeg var liten. Og det betyr at han for de uinnvidde lytterne, så vil det si at han skriker seg den galen, han passerer mål etter han har vunnet, og for det må du fortsette med. Ja, det er klart, jeg må jo ha noen særegne trekk der, så kanskje vært det kjedelige heller. Men jeg kan tenke litt på det som Aske var inne på, det med tanken når du skal trene for å bli bedre på spesifikke ting. Hvor nøyen er du i den planleggingen, og er det en trener som terper og følger deg opp? Fortell litt om den mekanismen som er i sykkelsporten på sånne ting. Ja, altså, vi har alle trenere som er med å følge opp, og så har du noen rytter som ligger og bare får alt sett opp for seg, og så bare gjør de det som står på planen, og så har du noen som er litt sånn som meg, som liker å være med og styre litt mer i treninga selv, og så har et klart tankesett på hva som må til for å være bedre på de forskjellige tingene, da. Så ja, jeg har jo et tett samarbeid med en trener, da, og så diskuterer vi og vært enige om det som skal være veien videre, da. Men hvordan går du i gang med den planleggingen? Altså, er du ute, er du forveten, er du på en måte utdannet deg selv, er du ute og lese ting? Hvem henter du inspirasjon av når du skal på en måte finjustere og finne det som passer deg? Nei, altså, jeg har jo på en måte vært i kontakt med ganske mange opp igjen år, og syklet i ganske mange år nå. Syklet en del med Kristoff, syklet en del med andre gode, og så føler jeg det handler om å finne en liten balanse og ta litt av de beste tingene fra alle plasser, og så prøve å lage til et godt totalopplegg, men på en måte finne en filosofi du følger, og ikke hoppe fra mye fra det ene til det andre, men stole på det du gjør. Og jeg husker spesielt når jeg var yngre, så var jeg alltid voldelig sånn at jeg tenkte mye, er dette det rette for meg, og er dette veien å gå nå hvis jeg skal være det best mulig og sånn. Men etter hvert så jeg har holdt på litt, så slår jeg litt mer til ro med at det du gjør fungerer, og du har sitt resultat og av det kommer og sånn. Og nå føler jeg egentlig jeg har et godt bilde på hva som må til for å ta deg steg og da. Når du sier mål, det er jo viktig at du får bekreftelse på det du trener på, at det lykkes. Altså, hvordan er bekreftelsen i sykkelsport? Du var inne på det, det er jo ikke bare det å sykle fortest fra A til B, det er ganske mye mutler der. Ja, det er klart, og så har vi mye måleverktøy når vi er ute og sykler, sånn så vatt og sånn da. Og laktat for den slags skyld, selv om vi ikke bruker det så mye. Så den vatten er jo på en måte det du bruker mest da. Så det handler jo mye om å heve den da. Og utholdenhet og spurt og sånn, så det er jo litt forskjellige ting. I styrkerommet så prøver du alltid å være litt sterkere. Så ja, det er flere på en måte barometer du kan bruke for å måle litt progresjon hele veien da. Men i det store og det hele så er jeg ikke i tvil om at det aller viktigste for å utvikle seg over tid er jo å ha god kontinuitet i arbeidet. Jeg tenker på andre idrett, altså jeg var inne på Angunn som spiller håndball, men i sykkelverdenen er det sånn at dere plutselig spiller fotball eller tennis eller i badebasseng, eller er det mye bare på landeveiene? Styrke har du jo selvfølgelig nevnt, men det er andre ting dere gjør. Nei, sånn sykkelmessig så er det klart det er mest sykkel og styrke.
Før så hadde vi ofte innebandy en gang i vega på vinteren for å koble litt av, men nå har det vært litt av og på med koronaen. Men det pleier vi i groen ha for å ha litt variasjon, og så er det godt for ledd og sånn. Så det er fint for å holde seg skadefri da. Men Tord, jeg har litt lyst til å altså, opplyse allmuen litt her. Altså, sykkel er jo mye mer lagsport i hermetegn enn folk tror. Når du sykler for et lag, så har jo alle ulike oppgaver. Kan du forklare litt for våre lytter, for eksempel i det laget du har syklet frem til nå, altså Coop, hva funksjoner de ulike funksjonene i et lag er for noe? Ja, det er klart vi har litt forskjellige oppgaver. Jeg har ofte vært den raske da, så jeg har enten vært siste opptrekker eller spurter selv som regel da. Og hvis det har vært harde løp da, sånn så gjerne Tour of Norway med en hard bakkeavslutning da, så er det gjerne min oppgave å plassere han som går best oppover langt fremme inn i bakken og sånn da. Så det handler om å bruke de gode egenskapene til alle på laget best mulig, sånn det vært det godt til slutt da. Men det nytter ikke å være, holdt på å si, stor og ha masse muskler hvis du for eksempel skal være en klatrer? Nei, det er klart. Så hvis det er klatretapper, så må jeg bidra med det jeg kan da. Så da har det vært det å gi en flaske til han som skal sykle fort oppe og ta jakken hans hvis det er kaldt, og ja, plassere han inn i bakkene da, så godt jeg klarer. Men du sa jo du har et ganske stort ego. Hvordan er det å ha den der postmann-rollen der? Nei, altså i Coop så føler jeg ikke helt det store egoet. Der prøver vi å dele litt på ansvaret, for der er det jo på et sånt stadie at alle prøver jo å ta et steg videre og bli proffa da. Så da er det vært litt viktig for meg å la de andre få sjansene sine også, selv om det er en flat dag, at de kan prøve å rykke og prøve sin lykke hvis de vil da, så hvis vi ser at det ikke går, så samler vi orker selvfølgelig rundt meg da, og går all inn på det, men at de har sin sjanse i forkant i hvert fall. Men når det gjelder det med rollen i lag, altså i lagspill, så er det jo viktig å trene på rolletrening. Er det noe dere trener på? Altså, jeg trener jo litt på spurta da. Det er viktig at den i hvert fall sitter, så ja, jeg liker å levere når lagkammeratene gjør en god jobb, så det er kjipt hvis du ikke vinner, hvis du blir perfekt levert, så det er litt viktig for meg i hvert fall. Men bare avbryte det, når du sier perfekt levert, det er liksom det jeg prøver å tenke på. Når du sier et perfekt levert, hva innebærer det? Hvor mange parameter må til for å lykkes at, oi, dette var bra, gutter? Nei, altså, det er ekstremt komplisert. I opptrekket der så er det ofte ekstremt mange gode lag om beinet, og mange som prøver å sitte langt fremme og feite om posisjonene. Så jo mindre lag du er, jo vanskeligere vil jeg si det er. For det er mye hierarki i sykkelsporten. Hvis du er det minste laget, så er du også de som har vært skuttet først vekk og kjeftet på. Så det er klart, du må bare ta litt den plassen du vil ha, og så ikke bry deg for mye om det. Men det er ikke bare på Team Coop å heve seg mot de store guttene, så det tror jeg har vært litt bedre neste år da. For det er litt hierarki, er det det du sier? Ja, det er voldelig hierarki og mye uskrevne regler på hva du kan gjøre og hva du ikke kan gjøre og sånn da. Så hvis du ryger på noe av det der, så ble du hudflettet av de store karene. Men da gjelder det jo bare å være kokk i Jærbu og si flytt deg, gutter, om jeg skal frem. Men altså, du skal jo begynne nå en ny sesong i et av de norske / skandinaviske profflagene som finnes, altså Uno X. Og dere er jo på det såkalte nivå 2, altså UCI Pro Team, som det heter. Kan du fortelle litt om det hierarkiet også, altså hvordan det fungerer? Er det litt sånn tippeligaen, Obos-ligaen dette? Nei, det vil jeg ikke si, for det at Uno X er jo faktisk Norges første profflag under tiende, så den satsingen de setter i gang er jo ekstremt stort, og de legger mye penger i det, og det er en fantastiske og store satsing, så jeg er glad for å være med på det. For den øverste divisjonen er jo på en måte verdensdekkende, lag for hva land det måtte være er jo med i den, og du har vel neste år 18 lag i den største ligaen, og så har vi 19 i den som Uno X er. Så
det er ikke så, så langt opp, altså. Jeg vil renke som nummer 22 eller 23 i år, tror jeg. Så jeg vil påstå det er ganske bra nivå på det. Men jeg skal komme litt tilbake til hva slags gullrøde dere eventuelt kan, kan oppnå i løpet av, av 2022, som forhåpentligvis blir et litt mer normalår enn de to foregående. Men jeg har lyst til å spørre deg litt hva rolle du har fått forespeilt deg du skal ha i UNOX-lag. Ja, det er nok litt varierende. Det er klart du må jo ta steg og lære litt, men først og fremst så tror jeg de har lyst til å dyrke X-faktoren min videre og ha meg med som spurter og at jeg skal få mine sjanser der og skal få utvikle de egenskapene videre og prøve å kjøre inn en del gode resultat for dem. Har du bilder av Kristoffer Halvorsen som er spurtene deres i dag på veggen og sier at han skal jeg danke ned av pallen? Nei, jeg er ikke det altså, jeg er ikke det. Vi er greie kompiser med altså, så jeg føler jeg har vært greit kjent med han når vi var i Spania, så jeg tror det går ganske naturlig. Det er litt å ikke hake med gjennom på alle de samme løper, men at vi kan bytte litt på det, og så ja, tror jeg gjennom at jeg er en bedre opptrekker enn det han er. Jeg tror ikke han er helt den typen til å kjøre det siste opptrekket. Han er mer en ren spurter, mens jeg kan gjøre litt mer begge deler. Så ja, jeg tror ikke det blir noe problem. Men når du nevner det, for den uinnvidde, så vil jeg jo tenke at sykkelsporten, det er en person som sykler fort. Men laget, og det betyr jo vanvittig mye, men hvor mye teamarbeid og lagarbeid bruker dere i treningsøyet med for å bli bedre i sammen? Nei, altså det er jo en del teambuilding når vi er på treningsleir og sånn, og vi er jo vært på sånn kickoff med laget også for å være bedre kjent og mer sammensveis av gjeng, da. Så det er klart det er mye å bety, og du vil jo at de skal yte maksimalt for deg, og at du også skal yte maksimalt for deg, så da er det viktig at du alltid underlager måtene dine beste, og gjør det du kan for at de andre skal lykkes. Da. Så du tar ikke å punktere sykkeldekket til Kristoffer Halvorsen for å få kjøre selv, altså? Nei, kanskje det. Men tar litt tilbake til selve sesongen, altså nå er du jo hjemme på juleferie som seg hører bør i alle idretter omtrent utenom noen få, men kan du si litt om liksom hvordan det begynner når du drar i gang nå i januar og frem til sesongslutt, hvordan er året deres? Ja, altså nå er det jo en treningsleir som venter midten av januar med laget, og så reiser vi direkte ifra treningsleiren og på første ritt, i hvert fall jeg da, med den foreløpige rittplanen jeg har fått, så reiser jeg rett til Tyrkia i månedsskiftet januar-februar og kjører noen løp der, og så går det slag i slag frem til mai, og så er det vel en liten pause der, tror jeg, og så er det jo litt nasjonale mesterskap og sånn, og så går det vel i grunn slag i slag frem til slutten av sesongen da, så er vi vel ferdig i oktober, midten av oktober, noe sånn. Men kan du si litt mer om rittplanen? Altså, vet dere allerede nå hva dere skal sykle? Kommer dere til å være med i noen av de store torene og sånn? Eller er det fremdeles kamp om plassene? Nei, det er ganske uklart ennå akkurat hva ritt vi kommer til å få på kalenderen. Jeg har fått en foreløpig rittplan nå, sånn som det ser ut, men det kommer nok til å komme mye endringer på den. Og så er det litt sånn de prøver å snakke med de forskjellige arrangørene da, for å komme seg inn på forskjellige store løp, men det er lite garantier ennå. Så jeg vet at de prøver å snakke med ASO, som er arrangør av ja, Tour de France og Paris-Nice, og de løper her, og så prøver de også å snakke med de som har de store klassikerne i Flandern, og så handler det jo om å bygge opp et godt forhold, og sånn du får deg ritt, om ikke i år i hvert fall, så på sikt i hvert fall. Men hvor mange reisedøgn kommer du til å få i år, og kommer du til å holde på seg ligge hjemme og trene hjemme, eller blir du på en måte vekket hele sesongen? Ja, jeg rekner med det blir en liten pause for ritt hjemme her og der, bare for å holde hovedet klart og sånn, og være klar til å gi gass når du faktisk er på løp, da. For det er litt viktig å ha hovedet på rett plass. Men det har vært ganske mange reisedøgn, ja. Jeg tror nok det har vært over 200. Ja, nå 200 reisedøgn der. Du er jo ikke så gamle, Karen. Hvordan er det med skolegang, og hvordan klarer du å kombinere det?
Nei, jeg studerer ikke noe, jeg. Så, nei, etter videregående så har jeg vurdert litt om jeg skal begynne å ta opp noen studier, men det, ja, jeg fant vel ut at jeg skulle prøve litt på Coop og se om jeg klarte å være proff, og så bestemte jeg meg for at hvis jeg klarer det, så trenger jeg ikke å studere noe med det første i hvert fall. Men sånn nå, når vi sitter her litt tidlig i januar, hva mål har du for sesongen? Altså, det er jo selvfølgelig mange småmål, men er det noen sånne milepæler du har lyst til å oppnå? Altså, jeg hadde jo et fantastisk bra år i år, da, eller i fjor, med Team Coop, hvor jeg fikk 4 UCI-seire. Det er klart at jeg har jo lyst til å høyne det neste år, og få... Ja, 5 eller mer da. Det er klart det er et hårdt og vanskelig mål, men jeg tror det er mulig. Og jeg ser at jeg tok et steg fra i fjor, og at jeg er bedre nå i desember enn det jeg har vært før. Så jeg tror det kan bli et ganske så godt år altså. Men du snakker om disse UCI-seirene. Det var veldig råd også, og i Polen et par du vant der. Det er jo liksom ulike klimasoner også å operere innenfor, altså du har jo Rådås som er jo fint nede i midten der, og så har du Polen som er litt varmere enn Norge, men ikke så veldig mye. Er det noen sånne spesielle land og forhold du liker deg best under? Nei, ikke vært så mye og reist, jeg har vel ikke vært noe utfør Europa enda, så jeg liker meg godt i Europa i hvert fall, og ja, trives vel greit i de fleste landene der. Belgia er jo litt spesielt med de veiene som er der, med mye smalt og sånn. Utenom det så er det mye som er ganske likt som går igjen da. Men du som rytter, altså, du stiger jo inn i et slags sirkus, i hvert fall når du kommer ned på kontinentet, og merker dere det når dere er ute og trener og sånn også, altså i Spania, og du nevnte Belgia her, det er jo helt vanvittig sykkelinteressert, og Frankrike selvfølgelig, og merker dere at det er en helt annen entusiasme enn i Norge, da de kanskje kjører forbi dere og burde, og så kommer dere opp på fortauet? Ja, altså det er nok litt forskjell, men sånn så hvis du er i Belgia, så er det ekstremt enten eller jeg funnet ut, det har vært litt sånn, enten så burte de på deg og rasende, eller så liker de kjempegodt. Så jeg tror det er nok noen i Belgia som har fått nok av sykling, og så er det nok andre som liker det kjempegodt. Er det inntrykk jeg ikke i hvert fall. Men hva tenker du da, i hvor tid begynner du å snakke om Tyrkia her? Hva slags ritt er det snakk om der nede? Det er ikke de største løpene i første omgang. Det er litt mindre løp, så jeg greier å komme i gang med og sånn da. Så... jeg tror absolutt det bør være gode muligheter for å kunne starte sesongen sånn som jeg gjorde i år i Coop da. Så det hadde vært gildt å fått en kickstart på året. Men hva tenker du selv da som rytte? Altså, hva liker du best? Er det Torene eller er det disse klassikerne som liksom er Tor Gudmestad sine favoritter når du har sittet for utsiden din? Nei, altså på sikt så er det absolutt klassikeren jeg har lyst til å prestere godt i, og de store endagsløper, det er der gullerodet ligger, men så håper jeg også å kunne gjøre det godt i etapperitt og masse spurter der da. Så sånn som jeg ser det nå, så er den beste muligheten jeg har for å vinne litt løp, i hvert fall neste år og sikkert året etterpå, er jo gjennom de masse spurterne, for du må være så ekstremt sterke for å hevde deg i klassikerne, så der trenger jeg nok noen år til med trening først, men jeg håper jo å få kjøre litt av de da, og få litt erfaring på det i hvert fall og sånn, og dra med meg. Hvis jeg levner for deg ritt Trovrålig og Ånd, er det noe som lyder kjent for deg det? Ja, jeg har jo hørt om det og sittet litt på det, det er vel noe grusløp-aktig greie. Og første premien, hva er det for noe? Nei, det er sikkert jeg bytter med grus eller noe, kan jeg tenke meg. Nei, det er faktisk en grisunge, så det må vel være et hjelp for en til å komme fra gar på jern. Ja, du hadde nok far vært fornøyd. Det er ikke tull heller, ser du. Nei. men jeg tenker liksom, hvor tid på en måte får dere vite mer i løpet av sesongen, hvor tid dere er aktuelle for hva, og om det blir en tor, eller om Tord får være med på en klassiker, hvor tid... er det sånne ting begynner å bli klart? Nei, altså det tror jeg kan skje ganske fort da, og det er ikke mer enn at en person som er på laget har vært syk, så plutselig stepper du inn, så
der er det mye endringer hele veien i groen. Så ja, det spørs nok litt på det, og sånn som jeg er tiltenkt nå, så har de egentlig gitt meg en sånn halvrolig start. Så sånn det ser ut nå, så ble det ikke de største klassikerne, men jeg håper jo at jeg kan få prøve meg i hvert fall inn etter hvert, hvis jeg greier å prestere godt i Tyrkia. Har du fått våre å teste ut velodronen på Sola, og hva vil det bety for sykkelmiljøet i Rogaland? For ja, jeg har fått testet den, så det er jo spennende det. Kjenner det trykket litt når du sykler rundt svingene der, så ble du trykket litt ned i parketten. Men nei, det er spennende det, og jeg tror absolutt det er en plass hvor ryttere kan få god utvikling på sikt, og det er en fin arena for oss på vinteren når det ikke er så godt å være hjemme. Og en fin plass å kjøre teknikktrening og intervaller og sånn da. Men litt sånn om deg selv etter hvert, hvor mye holdt på seg sykkelhistorie og sånne ting har du sett deg inn i nå, eller bare tenker du på det egne og det som skjer rundt lag? Nei, litt historie vært det jo her og der da, og alle belgisere og alt det der er jo grevlig opptogne av historie, så du får jo med deg litt her og der, men det er ikke noe jeg har hengt meg veldig opp i, nei. Men er det noen rutter som du ser eller har sett som tenker at han der er ikke så dum, noe sånn ala det har jeg lyst til? Sånn i forhold til prestasjoner eller type? Ja, type forbilde prestasjoner. Ja, altså det største forbildet mitt er jo uten tvil Kristoff. Bare jo mer jeg trener med han, jo mer ser jeg opp til han. Det er en fantastisk type. Du har jo en sjef for laget i Kurt Asle Arvesen, og så har gjort det godt. Hvor viktig er det at sånne er i miljøet, og hvor viktig tror du han blir for din utvikling? Nei, altså jeg tror absolutt det er viktig at vi har med noen sånne gode personer på laget som sportsdirektør, altså har mer erfaring og kan mer om sporten og har mange kontakter. Det er klart han er nok med god input og kommer med taktisk også når vi kommer litt i gang, og så har vi fått inn Gino van Odenhove som sportsdirektør også på laget, så jeg tror det har vært spennende og vært litt bedre kjent med deg, og tror absolutt det er med å hente der. Men Tord, Uno X, du sa det er jo et av de første profflagene, eller det første profflaget som står med norsk eier, og alle kjenner jo, holdt på å si, labelen fra diverse bensinstasjoner rundt forbi landet, men kan du si litt om laget deres, hvem som er med, og hvor folk kommer fra, de som sykler i laget? Ja, det er jo nordmenn og dansker på herrelaget, og så har vi et utviklingslag også, så er jeg også Uno X, så har jeg også nordmenn og dansker, og så har vi et damelag, så er Uno X vært det nytt til neste år, så er jeg ja, nordmenn og dansker og svensker, og så er det vel ei tysk og ei britisk også med, tror jeg, så det har vært det spennende. Men er der holdt på å si, litt forskjell i sykkelkulturen mellom danskene og nordmenn, føler du? Danskene har jo vitterlig vunnet en del ting opp gjennom, og selv om Jylland ligner på Jæren, så er det jo litt forskjell. Ja, jeg synes det er ganske stor forskjell i det der, spesielt den treningsfilosofien og sånn da. I Norge så har vi nok det vane for å trene grevlig mye i ja, november, desember, de månedene der, mens i Danmark så virker det som de tar det litt mer med ro, og så starter de skikkelig i gang igjen i januar, mens i Norge så er det litt mer treningskultur, og at du må jobbe godt hele veien da. Så jeg tror nok vi nordmenn trener en del mer timer og sånn enn de i Danmark, men det er klart, du ser jo at begge deler fungerer jo ganske godt. Men sånn på de årene du har vært i toppsiktet selv, kan du si litt om hva ting du har endret på i din eget treningsopplegg, og litt også om teknologiske nyvinninger som har vært på de få årene du har skrapt opp i toppen? Jeg har vel egentlig holdt meg ganske på samme bane som jeg alltid har vært. Jeg har endret litt på hva intensitet jeg kjører mest på intervallene på vinteren primært, og gjerne har skrudd ned litt på intensitet og kjørt litt mer på terskel og litt under terskel i plassen for å kjøre så mye maksintervaller. Men samtidig så kjører jeg jo litt av det også for å holde ting litt ved like.
Så det vel det jeg endrer mest, og på styrketrening, og så kjører vi vel egentlig ganske det samme så før, og jeg ser at jeg har vært sterkere og sterkere for hvert år, så ja, jeg synes så lenge jeg føler jeg er god framgang og sånn med det, så kommer jeg nok til å holde meg sånn noenlunde til det samme i hvert fall. Jeg prøver å følge enkle prinsipp og trene godt og ikke gjøre det for vanskelig, men bare gjøre det jeg skal og passe på at totalen blir det gode. Når du nevner det med å gjøre det enkle, sånn mental trening, er der fokus på det? For det er klart, dette er jo en beinhard, du må jo være hard i hovedet, skal du sitte 7 timer på sykkelsetet hver dag. Ja, vi har faktisk fått inn, eller de har mentaltrenere i Uno X da, så det har vært spennende å begynne å arbeide litt mer med det. Jeg føler jo at jeg har et ganske godt konkurransehoved fra før av, men spesielt gjennom på sånne ting så holde hovedet kaldt underveis og ikke vært så sint og tenne for meg på små ting er nok ting som jeg har en del å hente på da. Så det har vært spennende å se hva jeg kan få ut av det. Ja, du vet, å kvarke et par hunds er jo god aggresjonsfordrivelse, men Tord, jeg har lyst til å spørre deg litt sånn, holdt på å si, før du skal ut i et ritt, bruker du sånn, dere sykler vel som regel gjennom løyper på forhånd og den slags, men er det noe sånn, bruker du noen sånn visualiseringsprinsipp og sånne ting? Ja, men det er ikke så mye visualisering de dagene før, det er mest sånn som nå når jeg sitter inne på ruller i kjelleren på vinteren og på en måte må ha en gullerod å jobbe mot, så er det mye visualisering og tenking på hvordan jeg skal gjøre de forskjellige løpene som kommer, og hva mål jeg har da. Men når jeg sitter der dagen før og sånn, så synes jeg det går med på å prøve å tenke så lite på det som mulig for å kvile hovet litt, og sånn du har den killeren i hovet når du trenger den, når det er hardt på løpet, og at du ikke er helt utladet mentalt når du starter. Men litt om målet tilbake til, hvilke mål har du sett deg for denne sesongen, og hvilke mål har du på litt lengre sikt? Målet på denne sesongen her er, som jeg sa, å få mer enn de 4 seirene i fjor. Utenom det så synes jeg det er litt vanskelig, for jeg ikke vet helt hva løpet jeg skal sykle og sånn enda. Men det er jo å ta nivået og komme meg opp et hakk fysisk og de små tingene der da. Utenom det så synes jeg det er litt vanskelig å sette noe sånn skikkelig konkret. Men for fremtiden så er det også å være god i klassikere og fortsette å ha den spurten da. Men i fotballen så er det jo alltid en debatt på om du skal holde på å reise til utlandet tidlig eller vente. Er det noe lignende i sykkelsporten? Er det greit å være liksom et skandinavisk miljø til å begynne med, og så eventuelt steg ut til et av de større profflag og lenger nede på kontinent? Ja, altså jeg synes det er ekstremt greit å være på Uno X, der du kjenner mye av folk, og det er trygt, og du får god tid til å utvikle deg, og de har på en måte en fin filosofi på det da. Hvis du reiser til utlandet, så verter du litt mer hevende ut til ulvene, og du får ikke velge helt hvordan du vil alltid, og det er litt mer møy den harde skolen da. Men det hadde absolutt vært tøft og spennende å prøve det også. Og jeg var jo i dialog med ganske mange lag i groen tidligere i år, men ja, jeg er grevlig klar for at det ordnet seg med Uno X, og at de fant en plass til meg da, til slutt. Til slutt vil jeg spørre deg om en litt sånn mer personlige ting, altså vi vet jo håndballguttene som du sikkert kjenner flere av på Nærbø får jo mye oppmerksomhet, andre som spiller lagidrett får mye oppmerksomhet, du vil kanskje få litt oppmerksomhet hvis du vinner en klassiker, men er det vanskelig å hele veien være i skyggen av media, ikke komme så mye frem og kanskje bare være litt i fagmagasin og sånn? Er det en utfordring selv om du legger mer, kanskje mye flere timer enn de andre gjør? Nei, det synes jeg går helt fint altså. Jeg føler jeg får den PR'en jeg skal ha, og ja, hvis jeg får til noe godt så synes jeg at det kommer greit frem det, og ja, nei, jeg har ikke noe problem med det. Jeg synes det er godt å følge med på Nærbø og sånn selv også, så det er ikke noe problem. Du er ikke med synd når du er Nærbø, vet du. Men jeg tenker litt sånn Uno X, for fotballspillere tjener pengene, de kommer høyere opp. Er det sånn at det er penger i sykkelsporten også? Blir du lønnet, eller lever du på sponsorer og egne midler? Ja, nå når jeg kommer til Uno X, så ble jeg lønnet. Det gjør jeg, så det er et kjempegodt opplegg med de her regler for minstelønn og sånn i
det internasjonale sykkelforbundet da, når du skal være på pro-team eller, eller øverste hylla, så der har du på en måte et visst bondnivå, så du må fylle på alle rytterne hvis du skal være i den nivået. Mens på Team Coop så var det jo litt mindre, der var det litt mer lommepenger og sånn, og du måtte, ja, der hadde jeg litt mer privat støtte og sånn for å klare meg, mens nå ble det mye bedre i Uno X. Men det, det siste spørsmålet fra meg, jeg rekner med det DBS-sykkel du bruker. Nei, Uno X er faktisk et marke som heter Dare, så, som vi bruker, så det er gode sykler, og de, de er heller på å utvikle nye, og ja, jeg synes de, de virker innovative, og virker så de prøver å satse på for å lage det nye gode, da. Så jeg synes det er spennende det. Ja, Asger, vi er jo faktisk veldig stolte og ydmyke at vi får lov å følge Tord Gudmestad på tur når han skal være på ritt, og ja, skal vi bare si tusen hjertelig takk for du stilte opp i Brynepodden, Tord. Ja, og takk for at jeg fikk være med. Det var, var gildt og spennende å teste dette her også. Brynepoddene. Tord Gudmestad on Tour presenteres i samarbeid med ECS. Teknologi for fremtidens automatisering. Ja, Brynepoddene, de må mest si rulle videre etter en flott samtale med Tord Gudmestad der, og og sykkelsporten, den er vide og breie, og nå vet vi ganske mye mer om hva Tord skal til med. Det gjør vi, og vi er veldig mye klokere på hva han skal drive på, men han vet jo ikke 100% selv enda hvor det blir riktig, men det er jo noen gullerød der fremme, og det blir ekstremt spennende å følge han gjennom denne sesongen, som er jo første i det store selskapet, og så går han stille på starten i hvert fall. Ja, det skal Brynepoddene være en del av, og Tord on Tour, den får du direkte og live på Brynepodden, og vi må jo bare oppfordre alle til å følge oss på våre sosiale medier, Twitter, Facebook, Instagram er viktige, så er vi også en YouTube-kanal der plutselig Tord kommer med noen klipp som vi legger ut, så det er bare til å følge oss, det setter vi utrolig pris på, og vi setter også selvfølgelig utrolig pris på at Tord ville stille opp i Brynepodden, og det er bøse. Det er veldig kjekt, og så synes jeg det er enormt spennende å følge unge talent, for det, de har liksom livet framfører seg, og dette kan jo gå i alle slags rare retninger, så vi ser frem til det. Men neste vek, Øystein, da skal vi ut på litt og lufta deg, i hvert fall du. Ja, jeg håper at den liven på Mellombels, at vi får gjennomført den, selv om det er covid-tid, og kjøp billett der, absolutt. Det skal bli utrolig stas å høre hva Kevin Knappen med flere skal bidra med der. Så det er bare til å komme en oppfordring. Kjøp mellombels billetter. Sjekk det ut på deres Facebook-sikker og Ting-billetter. Så snakkes vi der. Det var det vi hadde for nå i Brynepoddene i denne omgang. Brynepoddene.